Jeg tror at regler og lover og sånne ting har en begrenset verdi I fremtiden. På denne ledelseskonferansen så det jo slik at I løpet av kvelden så havner dere inn her I Palmehaven, selvfølgelig. Det Norges flotteste restaurant, synes nå jeg da. Så hvis man skaper en sterk kultur, sterke holdninger og alle skjønner pointet med det de holder på med, så tror jeg at det det beste veien til suksess. Det mest regler og lover, ingen tillit. og det gært. Ingen skal fortelle meg at det rett å lede på den måten. Sånn at det det jeg opptatt av I mitt foredrag om verdibasert ledelse.